Ja, da sitter jeg her med min egen stue, og det er litt merkelig for han kall direkte sending. Litt hes og litt sår i halsen er jeg, og kanskje det skyldes fordi gårsdagen var litt kjølig med regn i luften. Når vi var på Sjøsamisk tun i går og hadde verdesamling med litt godt å spise, tapas inspirert av alle Sjøsamisk tun. Et måltid som jeg har lært å bli kjent med bort på kroa i Oldefjord turistsenter de siste ukene, og ble inspirert til at vi kunne lage noe lignende med blanding av tørska kjøtt, røkt laks og spekemat, som vi fikk da laget tidlig i går og solgte for 175 kroner per porsjon. Ikke mindre enn 17 porsjoner solgte vi før vi slapp til Palmer, som holdt et innlegg om sitt forfatterskap om det sjøsamiske språk, slik hun opplevde det uten å kunne det, men lærte å bli kjent med en del ord og uttrykk på sjøsamisk og sånt fra lokale nærmiljø i Kvalsundsområdet. Noe som visste at det samiske språk varierer fra sted til sted faktisk, når det gjelder innhold og ord og meninger og sånt, og har store variasjoner i det nordsamiske språksområdet. Slik opplevde jo jeg også det på begynnelsen av 80-tallet når jeg jobbet på trykkeri i Karasjok, og vi trykte lærebøker på barneskolen, eller hefter og sånt til opplæring i samisk. Så sendte vi da disse bøkene på korrektur rundt omkring til de som leste korrektur i Karasjok, Kautokeino, eller i Nesseby, eller i Båteng, Fanaskedi, i Tana. Så kunne de skrive om hele manuset, ettersom hvem som leste korrektur på de ulike bøkene, sånn at vi måtte skrive om fra hver gang det ble lest korrektur, om det var en i Kautokeino som satt og leste korrektur, eller det var en i Karasjok, eller en i Fanaskedi, Tana, eller i Nesseby i Øst-Finnmark. Så varierte deres forståelse av hva som var riktig samisk den gang på begynnelsen av 80-tallet. Man hadde heller ikke den gang kommet fram til en rettskrivingsnorm som var felles for alle disse lokale, mer eller mindre dialektene, som varierte fra sted til sted. Og innad også i kommunen kunne det være variasjoner, hvordan man uttalte ting og ordforrådet var. Så det fikk jeg nært kontakt med da jeg ikke forstod noe samisk, men lærte litt og litt etter hvert å forstå hva folk pratet om, iallfall når det gjaldt dagligtalen. Men det forteller litt om hvor vanskelig språket er. Nå går det jo en litt hardnet diskusjon, spesielt her mellom Smørfjord, Oldefjord og Kistad, hvor Oldefjord har satt seg mer eller mindre på bakbeina, og et flertall av befolkningen har reagert på at man har brukt samiske stedsnavn på veier, og sånn som skal bli adresse til der du bor, med husnummer og det hele i løpet av september måned, og mange av de lokale som bor da her i bygda spesielt reagerer på at de har brukt samiske navn, noe som gjør at et stort flertall av de som bor her ikke kan uttale, ikke forstår hva ordene betyr på grunn av at de har brukt samisk språk i stedet for norsk. Så langt
den kommet av her ute I Kosområdet, og enkelte bygder I motsetning til ellers lenger innover fjorden, hvor det samiske språk langt mer akseptert, og også I dagliglivet, I bruk av både unge og gamle, og de som bor I disse bygdene innover fra Bildefjord og innover mot Lakselv. Og samme har det også på strekningen mot Børselv og østsiden av Porsangerfjorden, hvor man I dag snakker mer kvensk, men også I stor grad samisk, en kombinasjon av samisk og kvensk, og for så vidt også finsk. Her I Oldefjord så får jeg I hvert fall mulighet til å snakke finsk på kroa her nede, og jeg derfor at de fleste som jobber på kroa I servering og betjening ellers snakker finsk og fra Finland, så da får jeg frisket opp mine kunnskaper om det finske språk som jeg lærte I Vardø I 1969, og snakket I par år mens jeg levde og bodde sammen med min daværende kone, som var fra finsk Lappland, og var datter av en reindriftsfamilie I Repajokki I Finland. Hun bor jo nå fortsatt I Bærum I Oslo, og jobber, hva jeg vet, I Oslo Sporveier, eller har iallfall gjort det så lenge jeg vet, men vi har ikke hatt kontakt med hverandre siden hun flyttet fra vår felles bolig I Arne Undstrups vei på Høvik I høsten 1972. Så sånn det det. Men I hvert fall jeg noe hes, har litt vondt I halsen, og ikke helt pigg I dag, så det går stille og rolig for seg. Og jeg håper da at jeg I løpet av neste uke skal få høre om bilen min som jeg har kjøpt og skrive kontakt på og fått avtale om billevert hos Alta Motor I løpet av neste uke. Det I hvert fall det jeg håper på. Så med min hese stemme og sånn, så takker jeg for meg, mens det enda 51,8 kilometer av sykkelrittet I Glasgow, før de kan si hvem som kommer seirende ut av dette Europamesterskapet I sykling, som jeg nå følger med et halvt øye på. Så jeg takker meg for denne gangen, og ønsker dere fortsatt fin søndag med min iPhone på kneet. Så hei da. Ja, det var opptak via min iPhone I dag. Jeg ser nå får jeg Bună seara, bun găsit din nou tuturor. Sute de oameni și la... Det var et annet opptak, den hoppet over på den direkte sending etter at mitt opptak var ferdig, og jeg avspilte det her på min QuickTime-player som et videoopptak. Så sånn kan man høre direkte sendinger som går på lufta via min profil, men som kanskje ikke blir liggende lenger enn I 24 timer. I hvert fall har nå jeg sikret med dette opptaket via QuickTime.
og lagre det etter hvert på min Facebook-profil, og også YouTube regner jeg med. Så bare jeg får klikket meg fram her og stanset opptaket, så håper jeg det går i orden. Det er søndag 12. Sånn, skal vi se, da får jeg vel arkivert det her også nå. Forhåpentligvis etter litt